Nei, du skal se ut den veien. Nei, du må ikke... Nei, ta den inn i den igjen. Kom igjen. Hva mer skal vi kjøpe? Sjokolade igjen. Du har sjokoladepudding. Skal vi kjøpe den også? Var den tung? Ja. Nesten tung. Hva mer skal vi kjøpe? Nei, du allerede har en av de. Ta den tilbake. Du har allerede fått den. Vi trenger ikke 2 stykk, Nanna. Vi trenger ikke 2 stykk. Ta den andre tilbake. Vi trenger ikke 2 stykk. Og... Ja, ta den på plass igjen. Der. Ta den på plass igjen. Nei. Her nede, Lana. Her. Det er akkurat det samme som du har allerede tatt, Lana. Kom, ta den igjen. Er den tung? Nei. Ja vel. Er det uhamslig? Ja. Ja. Skal du ha litt chips også? Er det chips til mamma? Nei. Nei. Ikke meg. Og chips i dag. Skal du ha mer chips? Hæ? Mer chips? Kan jeg lese i dag? 2. Ja, litt deg. Kan jeg lære? Kan jeg lære? Kan jeg lære? Kan jeg lære? Nei. Kan jeg lære? Kan jeg lære? Kan jeg lære da? Kjøpe da. Kan jeg kjøpe da? Kjøpe da. Skal du ikke finne sjokolade til mamma? Hæ? Skal du ikke finne sjokolade til mamma? Jo. Jo. Mamma vil helt sikkert ha litt sjokolade, hæ? Ja. Mamma heldig. Nå mamma heldig. Er mamma heldig? Nei, det er ikke sjokolade. Det er sjokoladepudding. Du skal ikke ha den nå. Mamma har det. Nei, Mamma har. vi allerede har sjokoladepudding, du. Mamma har.